President, posten for næringsrettet forskning blir redusert. Statsråden trakk jo selv det frem i sitt innlegg, hvor en mekanisk bedrift på Røros, Kongsberg eller Nammo, oppstartsbedrifter innenfor helse, robotikk, oppdrettsbedrifter langs kysten, ja, alle typer bedrifter kan søke på denne på de her midlene, alle de som jobber seriøst med å utvikle grønne løsninger, som da blir så konkurransedyktige at de kan eksporteres til hele verden. Er ikke næringsministeren enig i at dette er en post som er viktig å styrke for at Norge skal lykkes nå med strategien, at mye mer av vår teknologi og kunnskapsbedrifter også skal eksporteres ut i verden? President, bevilgningen til næringsrettet forskning for grønn omstilling foreslås altså økt med nesten 90 millioner kroner sammenlignet med fjoråret, så det er ikke et kutt, det er en styrking. Og på toppen av det så kommer andre viktige satsinger gjennom Innovasjon Norge sitt ordinære virkemiddelapparat. Vi har aldri tilført mer kapital til Nysnø og Siva, som også investerer og er med risikoavlaster i prosjekter som gjerne har veldig høy FoU-andel og dermed også høy teknologirisiko. Og det er også andre tiltak i dette budsjettet som i sum innebærer en satsing på det grønne skiftet og på grønn omstilling som vi aldri har vært i nærheten av tidligere, president. Og det er jeg stolt over. Jeg er glad for å se at Høyre i stort støtter opplegget. Vi kan være uenige i skatte- og avgiftspolitikken, og det får vi sikkert rikelig anledning til å diskutere også det neste året. Men jeg synes det er positivt, president, at Høyre støtter mange av regjeringens satsinger, fordi de er riktige og bra for Norge, og de er utviklet sammen med næringslivet.